vi har, jeg har ikke rent trass i hele tatt. Ja, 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 det nei, det skal jo utover det da. Nei, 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 jeg kjører alt vekk, jeg. Ja, faen. Nei, hun faen ikke på bakpakke for meg. Knehøna sitter der borte. Hæ? Ja, jeg kjører ut det. Ja, gjør det. Ja, greit det. Nei. Hvis det er noe rei matjord eller noe sånt, så er det ikke fri. Ja. Jeg har ikke hørt noen. Jeg vet i hvert fall ikke av. Ja, da må du nesten høre med Nikolai da. Det er jo det som Nikolai eller hun der store blonde Emily. Eller... Nei, ikke heller. Jeg sitter og kjører sånn 1000 kilo gravmaskin. Jeg er ganske fornøyd, jeg. Det er nede i den der spuntgruppa. Ja, ja, det er jo faen ikke knappt nok plass til beina oppe her. Til og med beltemedallene. Det er ikke beltemedaller på den gang. Det er bare noen spaker inne her, for det er så liten. Nei, det skal du gjøre. Ja, kan han øve seg til han skal slutte? Ja. Ja. Ja, nei. Ja, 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 det er bare å høre med. Ja, jo, nei.
kjøre ned noen av de korteste lengtene, eller skal vi, skal jeg kappe dem først, eller? Eller skal vi bare la dem stikke opp? Da har vi jo fulle lengter senere. Her stikker ned noen lengter, da skal vi eventuelt kappe dem der nede. Thank you.
den helt ut og så skjære der du. Ja. Så vi ska köra upp dit, men vi ska ha lite runt omkring då. Ja.